vil gjerne få lov å takke fjernsynet for disse filmene for spesielt interesserte. Vi følger med stor interesse. Jeg husker en film, jeg tror den var fra Nicola Mala, og den heter Stille opprør på Pampasen. Og der var det noen som gikk og gikk og gikk. Det var festlig å se på. Vi fulgte med, og de gikk og de gikk. Og god underholdning. Det er den plakaten teknisk feil. Den har, synes jeg, en festlig utforming, og det skjer liksom noe hele tiden der. Så når jeg er på kjøkkenet og de andre ser på underholdningen i stuen, så pleier de å rope på meg, Margit, kom, nå har vi en teknisk feil her igjen. Og lisensen, den synes vi er veldig fin. Den kunne kanskje vært litt høyere. Man kan godt legge på en... Ja, jeg kunne tenke meg til det dobbelt, kanskje tredobbelt også, hvis, når vi tenker på alle de programmene vi får igjen. Om jeg skulle få lov til å si noe negativt, komme med litt kritikk, så må det være det at det er alt for mange lyspunkter i fjernsynet. Det er litt for mange vitser og sånn som man skal le av. Jeg synes det er for lite alvor. Jeg ønsker meg faktisk mer opprivende programmer, debatter og litt skikkelig problemfylte ting. Der synes jeg for eksempel at Einar Johannesen har vært veldig flink. Han har kommet med en del artige sykdommer.